Hei, sa utfordreren i det norske mobilmarkedet, og i dag er selskapet blitt notert på Oslo Aksess. Derfor har vi besøk av selskapets CFO, Henning Karlsrud, for å snakke om både vekstplaner og markedsutsikter. Så velkommen hit, Henning. Takk. Ice er et kjent merkenavn for nordmenn flest, men mange, i hvert fall jeg, husker det som mobilt bredbånd på hytta. Og så er det jo sånn at nå har det skjedd mye for dere i løpet av de siste årene. Kan ikke du dra oss kjapt gjennom utviklingen? Ja, du har helt rett. Fram til 2013 hadde vi mobilt bredbånd på 54-frekvensen på hytta og i båten. Vi leverte på 3G leverte vi da EBITDA-marginer på rundt 40%. I 2013 var det en kjempestor frekvensauksjon i Norge, den største noensinne faktisk, hvor vi vant største delen av frekvensene, både lavt og høyt spektrum, så vi kunne både bygge kapasitet og dekning. I 2015 begynte vi å bygge eget nett. Vi har nå 2000 5G-klare basestasjoner, dekker ca. 90% av Norges befolkning med eget nett, og det vi ikke har selv, så kjøper vi datatjenester og taletjenester fra Telia. Så det har vært en spennende reise. Det har skjedd mye. Nå er dere listet på Oslo Aksess. Kan ikke du gi litt om bakgrunnen for hvorfor dere har valgt å notere dere? Ja, det har jo på mange måter vært ambisjonen lenge, som også sist høst, hvor vi forsøkte midt i store markedsuroligheter. Og hovedårsaken er for å skape likviditet i aksjen, tilgang til kapital, og også få en større bredde av aksjonærer i forhold til retail-kunder, som er mye enklere å kjøpe aksjer på Oslo SS enn på OTC. Mm. Og vi, på et eller annet tidspunkt så vil vi også trenge mer kapital, så det er viktig for oss å være på et regulert markedsplass. Hva vil du si er de tre viktigste tingene som dere kommer til å fokusere på fremover for å skape ytterligere verdier, og som investorene derfor bør følge ekstra nøye med på? Ja, jeg nevnte jo at vi har 2000 basestasjoner. Vi skal fortsette å bygge vårt nett. Vi for å nå ca. 95% befolkningsdekning og produsere 90% av dataen selv, så kommer vi til å bygge ca. 2000 basestasjoner til. Så det er viktig å følge med på. I tillegg så er det fortsatt kundevekst. Vi har i dag ca. Nesten 10%, drøyt 500 000 mobilkunder etter at vi kjøpte opp Komplett Mobil. Vi skal fortsette å vokse. I tillegg så er jo det vi på telekomspråket kaller ARPU, eller gjennomsnittlig inntekt per kunde per måned, er viktig å følge med på. Vi er i dag på ca. 230, Telenor er på 360 og Telia er O3 i midten. Den kommer vi til å fortsette å jobbe med og øke. Vekst er viktig, ikke sant, for å få maks ut av investeringene som dere gjør i nettverk. Og historisk så har dere vokst både organisk og gjennom oppkjøp. Kan du si litt om hvordan eller hvor dere skal fortsette å vokse for å skalere kostnadsbasen? Ja, det er veldig få selskaper igjen å kjøpe, eller kundebaser som vi stort sett har kjøpt. Så også fremover vil mesteparten av veksten være organisk. Vi vil se på eventuelle oppkjøpsmuligheter hvis det kommer. Men klart det viktigste for oss er at vi skal fortsette å styrke oss i de lavforbrukssegmentene som vi er i dag, hvor vi har veldig mange kunder. Vi skal fortsette å styrke oss, vi skal ha større posisjon i høyforbrukssegmentene i konsumentmarkedet, som også har en høyere gjennomsnittlig inntekt per måned. Og vi skal også ta en posisjon i små og mellomstørre bedrifter, hvor vi i dag har bare en 3% markedsandel. Så dere skal angripe flere segmenter på en gang. Dere konkurrerer jo mot to store aktører, Telenor og Telia. Begge disse er store og er på flere distribusjonsplattformer. Hva er egentlig konkurransesituasjonen nå? De forsøker å ta kunder fra oss hele tiden, og vi forsøker samme fra de. Samtidig så tror jeg de på mange måter har blitt vant til tanken på at vi skal ha en stor posisjon i det norske markedet. Så vi kommer til å fortsette å adressere med konkurransen fra de. Vi kommer til å lansere nye og innovative produkter. Vi kommer til å være veldig kundefokuserte, som har vært vår konkurransefortid i fortiden. Og så jobber vi jo med norske myndigheter også, som tilrettelegger for et tredje nett i Norge. Blant annet gjennom reglene i den kommende frekvensauksjonen. Hva er liksom det aller viktigste som skal skille ICE fra disse to store, og som gjør at dere skal lykkes videre? Det er hovedsakelig kundefokuset. Telekom har i mange, mange år vært preget av liten skrift, små sånne below the line-tilbud som bare er på telefon, ikke på web-siden. Vi skal være veldig kundefokuserte, ta vare på de kundene vi har, ha høy grad av lojalitet og lansere nye produkter som ikke man ser i den norske markedet lenger. Så da betyr det kanskje også at vi kan forvente flere nyheter fra dere fremover.
som vil komme forbrukerne til gode. Absolutt. Og vi har allerede prospektet sagt at vi kommer til å lansere tilsvarende swap og switch som Telia har. Så det kommer i løpet av året. Vi har også andre ting på planene, men jeg skal ikke si så mye om det. Det er noen fra Telenor og Telia som ser dette også. Skal få slippe å røpe alt, men at noe kommer til å komme, det virker jo ganske sikkert. Dere har vært aktive i kapitalmarkedet de siste årene. De største eierne som dere har med dere har bidratt over lengre tid. Kan du si litt om hva aksjemarkedet kan forvente seg i forhold til kapitalaktiviteter fremover? Ja. Eierne må jo svare litt for seg selv hva de tenker, men vi er jo veldig glade for den støtten vi har fått både fra Access, Rasmussen-gruppen, Jorg Mohalt og andre store aksjonærer. De har vært med oss både med kompetanse og kapital gjennom mange år egentlig. Fremover så er det selvfølgelig i at vi nå går på Oslo Access, så har vi da børsnoterte obligasjoner på Oslo Børs, og aksjene våre er på Oslo Access, så det er naturlig at vi kommer til å benytte det markedet fremover. Akkurat spesifikt er det får vi vente og se, men noe spesifikt vil jo for eksempel komme i forbindelse med de børsnoterte obligasjonene som refinansieres i 2021 og 2022. Mm. 5G er et hot tema i din bransje om dagen. Hvordan er dere posisjonert i forhold til 5G, og hvordan ser dere behov for å eie fastnett? Ja. Vi er jo eneste operatøren i Norge som bygger ut med Nokia, finsk selskap, ikke kinesisk. Det er et 5G-klart nett, så vi må egentlig litt teknisk, men vi må drive virtualisering av kjernenettet, hvordan man driver telekomvirksomheter for å være helt klare for 5G. Mm. Men 5G for oss konsumenter, det tror jeg blir litt marginalt å begynne med. Kanskje her i området rundt Oslo, så vi trenger det for å få veldig stor kapasitet. Men i første omgang så kommer nok det til å være et bedriftsmarked, type industriparker, sykehus, store. Men dette kan hjelpe dere for å få veksten dere ønsker i den delen, altså nettopp mot de bedriftssegmentene dere sikter dere inn mot. Absolutt. Jeg tror det vil ta litt tid. Jeg tror mange løsninger er der, men jeg tror det kommer til å ta litt tid. Når det gjelder konvergens, eller sånn quad play, eller tilby både fast og mobiltjenester, som man snakker om, så har det vært i utgangspunktet skal man tro at det skal kunne øke lojaliteten og levetiden til kunden. I Nord-Europa, eller i Norden, så er ingen som har lykkes med det. I noen andre markeder så har man lykkes ganske godt, men vi får se. Forløpig skal vi bli best på mobil, og så får vi ta det derfra. Mm. Hvis vi avslutningsvis løfter blikket litt og ser en 3-5 år fram i tid, hvordan ser ICE ut da? Ja, vanskelig å spå, men de målsettingene vi har satt oss, som er trygge på, vi skal ha 20% markedsandel i Norge innenfor den tidsrammen. Vi skal ha en EBITDA midt på 30-tallet. Vi skal ha Norges mest lojale og fornøyde mobilkunder, og Norges mest fornøyde ansatte. Mm. Veldig bra, Henning. Tusen takk for at du kom hit. Ga oss en liten oppdatering på hva dere driver med og hvordan det går. Vi runder av for nå. Takk for følge, alle dere. På gjensyn.